Og alle horene på Karl Johan, de kommer fra Nigeria og Estland, Polen, Romania, Georgia, Russland og Latvia. Og alle horene på Karl Johan, de kommer fra Nigeria og Estland, Polen, Romania, Georgia, Russland og Latvia. Jeg tok meg en tur på Karl Johan en nattes tid forleden dag, fullt av mennesker overalt med enkeltmanns foretak. Og du skjønner kanskje ikke hva jeg mener, men gatene de var fulle av, var mye bedre i 1940, da hadde vi ikke sett den før. Åh, alle horene på Karl Johan, de kommer fra Nigeria og Estland, Polen, Romania, Georgia, Russland og Latvia. Åh, alle horene på Karl Johan, de kommer fra Nigeria og Estland, Polen, Romania, Georgia, Russland og Latvia. Og hore meg der. Du vet hva de sier. En hore på hver til alle som vil ha, på firmatur til Latvia. Som FRP sier, man får ta seg en runde hvis man er seriøs om det å være horekunde. Etter en nydelig natt med Svetlana, er det fort hvordan pikken faller av. Etter en hyggelig kveld med fantastiske siv, bør du være forsiktig så du ikke får hiv. Alle horene på Karl Johan, de kommer fra Nigeria og Estland, Polen, Romania, Georgia, Russland og Latvia. Åh, alle horene på Karl Johan, de kommer fra Nigeria og Estland, Polen, Romania, Georgia, Russland og Latvia. Hva faen?